I dag skal vi begynne med et nytt tema, verdensrommet. Og for at vi skal forberede oss på best mulig på å lære om det, så skal vi starte med å lage tankekart. Og da skal dere altså lage streker ut fra dette her, som skal være sentrum, den I midten. Så kan dere åpne bøkene, begynne å lage hvert deres tankekart. Da skal dere skrive ned alt dere vet og alt dere tenker på når dere hører ordet verdensrommet. Jeg valgte å begynne med tankekart, fordi at da får elevene vist frem forkunnskapene sine. De får kommet seg inn I temaet på en god måte, og det en motivasjon for elevene til å vise hva de kan fra før allerede. Fordelen med å ha individuelle tankekart at alle elevene får kommet frem med sine egne forkunnskaper. De får vist at alle har noe å bidra med I temaet, og det gir en økt selvfølelse. Da skal vi få noen eksempler opp på tavla. Da vet jeg at jeg skal rekke opp hånda, så kommer noen eksempler. Hva har vi, og hva tenker vi på når vi snakker om verdensrommet? Da tar vi Ida. Planeter. Planeter, ja. Da skriver vi det som et eget tema her. Planeter. Har du et eksempel på en planet også, da, Ida? Mars. Mars, ja. Kan vi skrive det som et eksempel først ut her nå? Mars. Benjamin? Sola. Sola. Stjerner. Ja, stjerner, ja. Du vil ha med det først. Da skriver vi stjerner først. Og så setter vi sola ut derfra. Flott. Ja, Benjamin, hvorfor tror du at jeg plasserte sola etter stjerner her nå? Fordi sola en stjerne. Helt riktig. Sola en stjerne. Ja, Marita? Stjernebilder. Stjernebilder, ja. Kjempefint. Da skriver jeg stjernebilder her. Har du kanskje et eksempel på et stjernebilde også? Har du det? Orion. Orion, ja. Kjempefint. Denne klassen her veldig vant til å arbeide med tankekart. De vant til å sette det sentrale temaet I midten og strekke ut eksempler og temaer fra dette hovedtemaet og videre utover I et tankekart. Da lurer jeg på, det noen som vet navnet på en galakse da? Noen som kjenner til det? Solveig? Melkeveien. Melkeveien, ja. Flott. Vet du noe om Melkeveien da? Ja, vi bor på Melkeveien. Det vår galakse, ja. Helt riktig. Kjempebra. Da har vi fått masse punkter ned på tankekartet vårt, og dette et flott utgangspunkt for videre arbeid med dette temaet. Her har vi veldig mye å ta tak I når vi skal jobbe videre og lære oss mer.